velkommen til dette lunsjseminaret, som et samarbeid mellom SIO Helse, Rådet for psykisk helse, Studentidretten og OsloMet. Det 10. oktober i dag, verdensdagen for psykisk helse. Jeg heter Kari Gottebergsten og jobber i Rådet for psykisk helse. Jeg har også en sønn som er 24 år og er student, og er opptatt av at han også skal ha et bra studieliv. Jeg har også vært student selv en gang i tida, tro det eller ei. Og det var ikke bare enkelt å være student, selv om jeg skulle ønske at jeg var tilbake dit igjen, så var det jo utfordringer også i forhold til å finne sin plass som student. Førstemann ut i dag, det er Tove Gundersen fra generalsekretær i Rådet for psykisk helse. Hun skal snakke om folkehelseutfordringer, muligheter, og så skal hun gi oss noen gode råd på vei. Vær så god, Tove. Takk for det. Ja, det er altså sånn det at ensomhet og utenforskap er et ordentlig stort folkehelseproblem i Norge, og sånn burde det ikke vært. For det å høre til et sted, det å oppleve fellesskap, burde nærmest vært en helserettighet. Og mer enn noen gang tidligere er årets tema betydningsfullt. Vi trenger hverandre, løft blikket. Temaet kommer fra årets internasjonale verdensdagstema, som er Make mental health and well-being for all a global priority. Her ligger det mer enn hva vi kan gjøre selv. Det ligger et politisk samfunnsansvar og oppdrag. Det er sånn at vi er ikke vår egen lykkes smed. Vi trenger hverandre til å skape forpliktende relasjoner som stimulerer oss i gode dager, og de som er trøttans, som vi sier i Kragerøen her. Rådet for psykisk helse ønsker engasjement og aktivitet, og det er et hav av muligheter. Og noe av det som er ønskelig er at vi tar i bruk de tilbudene og aktivitetene som er. Vi ønsker oss aktive studenter, og at du som student kan bli inspirert. Bare i Oslo er det over 450 organisasjoner, foreninger og møteplasser. Og det kan være mange grunner til at ikke de tas i bruk fullt ut. Det er mulig at det er en sosial sperre, eller at vi kanskje mangler en oversikt, eller kanskje rett og slett at vi drukner i tilbud og synes det er vanskelig å velge. Og det finnes jo også ventelister på noe man er veldig interessert i, for eksempel hvis man vil spille håndball. Kan du vente? Så det kan være ulike grunner til at ikke vi tar aktivitetstilbudene skikkelig i bruk, men det finnes mange muligheter. I Norge skal jeg si litt om hva som er statusen i forhold til det presset vi ser på den psykiske folkehelsa, men også litt mer enn bare generelt presse. Det har over tid vært sånn at når det gjelder studenters psykiske helse, har langt flere mer sårbarhet i livene sine nå enn tidligere. På befolkningsnivå er det et betydelig antall mennesker, hele 10%, og det er en halv million i Norge, som fremdeles sliter som konsekvens av nedstengningene etter pandemien. I årets hovedrapport for studentenes helse- og trivselsundersøkelse kommer det klart frem at de aller fleste studentene sier at de er fornøyd med studiestedet sitt. Heldigvis 75% er fornøyde. Allikevel har det vært en betydelig økning i selvrapporterte psykiske lidelser. Hver femte student rapporterer det. Hele 29% oppgir at de savner noen å være sammen med. 20% sier at de føler seg utenfor, og 20% at de føler seg isolert. Noe av det som bekymrer oss veldig er at 41% av studentene oppgir at de opplever ensomhet. Nå er det sånn at ensomhet er jo selvfølgelig normalt å
å kjenne på. Men det er en opplevelse av kontaktsavn som varer over tid og som påvirker oss i dagliglivet. Det er den formen for ensomhet som bekymrer oss. Uansett bakgrunn for ensomhetsfølelsen gjør den oss mer sårbar for psykiske helseplager. Å være student er stort sett bra. Det er spennende med nye folk og nye steder. Og nå er alle tilbake til studiestedene sine, og hverdagen kan endelig normaliseres. Vi må nå benytte mulighetene vi har til å samles igjen. Og vi trenger hverandre, og vi gjør det mer enn noen gang. For mange kan studietiden være utfordrende, og det å havne alene på et nytt sted kan være en vanskelig overgang. Så løft blikket. Ta med en medstudent du kanskje ikke hadde tenkt på å invitere. Gjør det likevel. Det sosiale er gjerne settinger som i kantina, på campus, og være sosial etter skoletiden. Det handler om å se hverandre, og det handler om å bry seg. Aksept og inkludering er beskyttelsesfaktorer for psykiske helseplager. Og det er en bunnplanke i alt psykisk helsearbeid. Og studiestedet er studentenes arena for rammer, struktur, læring og mestring. Det er også en viktig sosial arena. Å være en del av et fellesskap og beskytte oss. Det er det det handler om. Alle trenger å være en del av noe, og vi trenger å føle at vi hører til. Har vi venner? Har vi et fellesskap, et sted å gå til, noe å glede oss til, noen å snakke med, noen å være aktive sammen med, vil det sammen, og hver for seg, være med på å beskytte oss. Arenaer som skaper opplevelser av tilhørighet og fellesskap er en viktig beskyttelsesfaktor. Livskvalitet er i sentrum for vårt arbeid i Rådet for psykisk helse. Selv om de fleste studenter er fornøyde, er det en klar økning i andelen med dårlig livskvalitet sammenlignet med tidligere år. Unge voksne mellom 18 og 24 år er også blant gruppene som rapporterer om lavere livskvalitet enn befolkningen ellers. Og som jeg nevnte, når over 40% av studentene sier at de er ensomme, så har jo det selvfølgelig en negativ effekt på livskvalitet. Levevaner og psykisk helse har gjensidig påvirkning på hverandre. Og forskning viser at det vi vier tid og oppmerksomhet, det påvirker hvordan vi tenker. Det er altså en myte at tenk positivt, så blir du det. Det er gjennom aktiv handling at vi stimulerer gledesenteret i hjernen. Og vi har laget 5 råd for å gjøre hverdagen bedre. Og de gir, men det handler om at dere må ta det i bruk, økt livsglede og trivsel. Og det er viktig for meg å si at i denne situasjonen som beskrives i Norge med et press på helsa, så er det mye vi kan gjøre for å få det bedre, både på samfunnsnivå, i alle miljøer i Norge, men også hver og en av oss. Og nå skal jeg gi noen råd, og de er helt gratis. Det handler om å ta de i bruk, og det gjelder alle aldre. Det er knytt bånd, invester i venner, familie og nettverk. Gi, de gir det dobbelte tilbake. Vær aktiv. Hvis du er 30 minutter aktiv hver dag, så reduserer du risikoen for å utvikle depresjon med 50%. Det er ganske gode tall. Vær oppmerksom. Vi tror at vi kan få til så mye på en gang, men det er bare tøys. Vi klarer ikke å konsentrere oss godt nok hvis vi holder på med 10 ting om gangen. Så denne multitaskingen folk skryter at de er gode på, stemmer ikke. Oppmerksomt nærvær er det som skal til. Det stimulerer hjernen. Vi må øve oss på å være til stede, særlig i en verden med så mye digitale ting som skjer, så må vi konsentrere oss der til stede situasjonen og lære noe nytt. Og dere som er studenter er jo i en særstilling når det handler om å lære nye ting. Dere gjør det hver dag, men samtidig
vil jeg oppfordre til å kanskje melde seg inn i en frivillig organisasjon, eller i hvert fall utfordre seg selv med å ta kontakt med noen en ikke kjenner så godt. Så vi oppfordrer folk, og vi oppfordrer dere som studenter til å blande dere mer inn i hverandres liv. Gratulerer med verdensdagen. Takk for meg. Tusen takk, Tove. Hverdagsgleder-rådene, det håper jeg alle sammen tar med seg hjem. SIO Helse har disse hverdagsgleder-rådene i et eget kurs, som dere kanskje skal få høre litt mer om nå. For nå skal SIO Helse få lov til å fortelle hva de har å tilby dere. Og da er det Lene Sogn Hansen, som er psykolog med SIO, og Marlin og Frem, som er psykologspesialist med SIO. Vær så god. Hei alle sammen. Hallo. Vi er altså psykologer fra SIO. Veldig hyggelig å være her. Og vi skal fortelle litt om hva kan vi gjøre for deg, og hva kan du gjøre for deg selv og andre. For å markere verdensdagen i dag. Og jeg heter Lene. Og jeg heter Maili. Ja. Vi tenkte å si litt først, hvem er vi i SIO Helse? Vi har en kjempestor allmenn legetjeneste. Et av Norges største fastlegekontorer. 20 fastleger. Og det går an å ha sin fastlege her som student. Det kan dere gjøre byttelett inne på siohelse.no. Da får man refundert alle kostnader over 350 kroner på et år. Så det er ganske sånn økonomisk gunstig for dere studenter. Pluss at de er veldig gode på studenthelse. De kan mye om plager i både livsfasen og ting som har med studie, ja, relatert problematikk å gjøre da. Så har vi tannhelsetjeneste, som er reduserte priser for studenter. Og så har vi psykisk helse- og rådgivningstjeneste, som vi kommer fra. Hvor vi tilbyr gratis samtaler til studenter. Og så har vi også en helsefremmende tjeneste som ligger liksom under der, og det er derfor vi er her i dag. Fordi vi vil jobbe litt mer, vi kommer ut av kontorene våre, treffe litt folk og ja, hjelpe til med å skape en god, bedre psykisk helse for studenter. Og jobbe litt mer som forebyggende da. Vi har mange fagpersoner hos oss. Psykologer, psykiatere, fysioterapeuter, sosionomer og pedagoger. Vi gir også timer på kvelden, en kveldspoliklinikk. Og vi ser, vi har ganske mange konsultasjoner per år. 22 000. Det er jo 70 000 studenter, og det er mange som vil treffe oss, så... Men, ja, vi gir jo mye, mye samtaler. Men vi har også mye kurs og grupper, og det skal Marlin si litt om etterpå. Nytt etter pandemien er at vi har psykologer på campus, så det er en psykolog her på Oslo Met, som man kan treffe og ha samtaler her. Men man tar uansett kontakt via SIO. Men så kan man ønske å få psykologen her hvis man vil. Ja, tilbake til SHoT-undersøkelsen som Tove nevnte, så er det studentenes helse- og trivselsundersøkelse. Den kommer jo nå i september. Og den viser jo dessverre ganske høy grad av ensomhet hos studenter. Og at det var 40% som hadde en eller ingen venner på lærestedene, som jo er veldig trist. Men det som er veldig positivt er at det var en samvariasjon der, som de som hadde vært med på fadderuken var færre av de i den gruppen. Så det var liksom en, hadde en beskyttende effekt. Pluss at det gjaldt også deltakelse i studentorganisasjoner og frivillige, frivillighetsarbeid. Så det er jo viktig å ta med seg det, tenker jeg. At det er jo, hvis man investerer i det sosiale, så kan det forebygge ensomhet. Og som Tove var inne på, det med dårlig livskvalitet. Det er mange studenter som rapporterer det. Det kan jo henge tett sammen med den ensomheten. Og dessverre så er det en negativ utvikling da. Som vi ser. Så da trenger vel alle en psykolog?
tenker mange da. Og vi tenker at det er et budskap som vi hører ganske mye i samfunnet for tiden, og i media og sånn. Vi hører det også fra mange studenter, at man tenker sånn at alle burde nok ha gått til en psykolog. Vi tenker ikke helt det da. Vi er jo psykologer, og så vi er for så vidt veldig glad for å drive med terapi og ha de samtalene vi har, opplever det som meningsfullt, nyttig, og noen har virkelig behov for det. Men vi tror ikke at vi er løsningen, og av og til tror folk at vi har noen magiske krefter, at de kommer til oss og tror at vi har liksom noe spesielt da, som virkelig vil løse opp i, eller finne noen magisk løsning. Det har vi ikke. Det vi gjør er jo å motivere folk til å gjøre endringer i eget liv, som Tove var inne på. Det er jo aktivitet, faktisk atferd i eget liv, som påvirker hvordan man har det, og det får vi ikke gjort noe med inne på vårt kontor. Nei, det er jo bare 45 minutter ja. En gang eller i uken. Eller, altså. Så ikke for å avskrekke, det er klart at man er velkommen til å ta kontakt med oss hvis man trenger oss til å få den motivasjonen eller til å liksom løse opp i noen som sitter fast. Men vi tror absolutt ikke at alla studenter och de som upplever psykiska plagor ska gå till en psykolog. För det vi tror att det är en sån, det blir en liten medikalisering och professionalisering av det att vara människa då. Mm. Att du tränger en expert eller en fagperson som ska ge dig en professionell värdering för att veta. Det tränger de flesta inte. Du vet vad slags liv du vill ha, vad som är meningsfullt för dig och vilken aktivitet du vill ha mer av. Så därför prövar vi också att fokusera på att inte bara tillby terapi, men att utvida liksom vad vi prövar ge till studenter. Och kurs är ju en ting vi har mycket av. Vi har många kurs både på nät och i verkligheten, så man kan välja lite vad man har lyst till. Massa teman som jag inte ska nämna nå, men alla de temana som står här har vi kurs på, och där kan finna det på sio.no kurskalender. Det är gratis och bara att anmäla sig på. Vi har också en tjänste i samarbete med Samskipnaden och hela Norge där man kan gå in och ställa spörsmål helt anonymt och få ett svar från en fagperson. Du kan också läsa vad andra studenter egentligen lurar på när de är anonyma. De är ofta ärligare på en lite annan måte som är ganska fint att läsa om. Och man kan också läsa artiklar av andra studenter och av fagpersoner om tema som går igen då i det studenterna sliter med eller spör om. Så det anbefaller jag. Och hvis du noen gang lurer på noe, heller bruk den, så slipper man å gå med det for seg selv, eller å vente til å boke en time etter at det er en langt terskel måte å få god informasjon. Jeg tar litt eksempel på hva studentene spør oss om. Så det går veldig bredt. Alt din psykisk helse, fysisk helse, flere ting. Ja, som dere ser. Ja, i vår helsefremmende tjeneste så har vi også, gjennom den så har vi startet en podcast. Her ser dere Rikke og Susanne. De er studenter, og de er nye podcastverter for oss. Og poenget her er å liksom normalisere utfordringer i studenthverdagen og spre kunnskap om psykisk helse. Og det er masse forskjellige temaer som ligger der ute. Og i høst så har de fått med seg ganske kule folk, synes jeg. Else Kåss Furuseth er med i deres første episode, som handler om Oslo. Er Oslo en rabba studentby? Spør de. Og så har de en episode med Solveig Kloppen om smalltalk, og så den siste om hvordan er det å få en diagnose. Så gå inn og søk på den, anbefales. Ja. Vi har jo vært inne på det, men psykisk helse skapes der du er, og der du lever. Og er det en ting forskning viser, så er det at deltakelse i grupper, det gjør noe med ensomhet. Det gjør at man kjenner på en tilhørighet, at man har en plass. Det er veldig viktig for oss mennesker. Vi er jo sånn gruppedyr, så på å si. Flokkdyr, ja. Trenger tilhørighet til grupper. Så psykisk helse skapes der ute, og vi skal prøve å gi dere noen konkrete ting dere kan gjøre. Og vi er jo også veldig glad i disse fem grepene, da. Og vi tenkte å si noe om knyttbånd og det å gi. Og det her spiller jo på det fem frukt og grønt om dagen. Så
sånn er det jo også med psykisk helse, at det er fem ting du kan gjøre som styrker din psykisk helse og øker din livskvalitet. Så vi har valgt ut to som vi synes er spesielt aktuelle i dag med dagens tema. Ja. Som vi er litt nøyde utenfor. Med tanken på dagen i dag, så var det å knytte bånd. Viktig. Det er jo tonnevis med forskning som viser at det er bra for oss, sosiale relasjoner. Både at det øker helsen, men også at det er en buffer mot psykisk uhelse. Og det ser ut til å gjelde mennesker i alle aldre. Og det er også en del forskning som viser at man lever lengre hvis man har nære gode relasjoner i livet. Når man tar høyde for alle mulige faktorer, høyt blodtrykk og ja, alt sånt. Så det er utrolig viktig. Og det finnes jo liksom forskjellige typer relasjoner. Noen er veldig nære, trygge, man kanskje åpner seg, er sårbar, deler ting, som er veldig godt. Men det er ikke bare det som er viktig for oss. Vi får også, det er også veldig viktig de små møtene, som er litt mer, ja, ikke så dype på en måte. Så det å smile til noen, det å møte blikket, si hei til den du kjøper kaffe av, som du kanskje går til nesten hver dag, for eksempel, eller smil til personen i kassa på Rema. Det er utrolig viktig, og det viser også forskning også. Så tidligere har man liksom fokusert veldig på de dype relasjonene, men ta med dere det. Men det er jo noen barrierer, noen hindringer i det å gå rundt og smile til folk. Jeg tror mange ikke ville vært overrasket av det vi sa nå. Så, da det, så derfor går vi litt mer inn på hva jeg som pleier å stå i veien for folk da. Ja. Ja, det kan jo være sånn at jeg opplever at ja, ok, jeg kan smile til folk, jeg kan si hei, men hva så da? Altså det blir jo ingen mer, eller det kanskje ikke oppleves som veldig stort for meg. Hva skal jeg gjøre med det da, Lena? Det kan jo føre til at du får en litt hyggeligere hverdag. Så kan du gjøre noe med din livskvalitet, at du føler deg litt mer connected til verden rundt deg. Når du smiler og hilser. Og så er det sånn at selv om du smiler til mange, så er det ikke sikkert alltid det leder til noe, men det kan jo gjøre det. Og det ville jo aldri skjedd hvis du ikke hadde tatt det initiativet. Man kan jo også oppleve at det er litt kleint. Og prøve å knytte bånd eller å vise seg åpen for andre, at det er litt ubehagelig, man kan være redd for å virke litt nidig, eller som at man på en måte fremstår som den som trenger noe, mens andre virker så, som at de har det bra allerede, de virker som at de allerede har sin vennegjeng, de virker ikke som at de sender ut sånne signaler. Det kan være ganske ubehagelig. Ja, absolutt. Og det er veldig interessant med ensomhet, fordi vi er jo veldig gode til å ta andres perspektiv ofte. Men når det kommer til ensomhet, så føler vi oss veldig alene, og det er veldig vanskelig å kjenne og tenke at andre kan ha det på samme måte som meg. Men det vet vi jo, at det er mange som har 40% er jo ensomme ganske ofte. Folk jobber veldig hardt som regel for å skjule at de er ensomme, det vet vi som har samtaler med studenter. Og det gjør de ganske godt. Så da tror alle at alle andre allerede har det bra, eller ikke trenger mer kontakt. Så kan det gjennom at du blir avvist at noen opplever deg som needy, men kan du tåle det på en måte? Kan du tåle å ta sjansen på at ja, noen ikke gjør det, at du kan få kontakt? Og så kan man jo oppleve at man vet ikke helt hvor man skal gjøre dette her med å knytte bånd, at man har litt få sosiale arenaer, eller at dagdagen er litt liten og innruta, og jeg vet ikke hvor jeg skal få tak i de her menneskene som jeg skal knytte bånd med. Igjen er jo det beste å oppsøke noe, en arena som gjentar seg, gjerne en studentforening eller noe, ja, hvor du kan få. Og gjerne at du liksom baserer det ut på hva er det du er interessert i, hva er det du har lyst til. Så du kan ja, komme tett på andre der som kjenner det sånn. Og så kan man også oppleve det sånn at man har prøvd dette her. Jeg har jo tatt initiativ, eller typ en person om å se så ren det ut i sanden. Det bare fungerer ikke selv om jeg har prøvd. Ja, og da handler det om å være litt tålmodig. Det tar tid å bygge relasjoner.
Vi treffer jo ofte studenter som er sånn, ja, fadderuken var gøy, og vi ble jo kjent, men hvordan tar jeg det videre? Hvordan, liksom, jeg vil jo bli venner, ikke bare bli kjent. Og det tar tid. Man må være tålmodig, og du må liksom tørre å gå litt utenfor komfortzonen din. Tåle litt det ubehaget, at det kan være litt kleint, og at du kjenner deg litt sårbar. Da. Og vær fornøyd med litt små steg, og hvis du tørrer å utfordre deg litt på ting du kanskje vanligvis ikke ville turt. Og vi har noen helt konkrete tips da. Sett deg ved siden av noen på forelesning. Prøv å utfordre deg på det hvis du alltid setter deg alene. Se deg ut en som du synes ser kanskje litt vennlig ut, eller som du tenker. Og bruk litt tid på å få på deg jakka og samle sammen tingene dine. Og så kan kanskje praten begynne. Men liksom, hva synes du om forelesningen i dag, eller ja. Eller kom tidlig. Bli igjen, eller kom tidlig. Ja. Foreslå kollokviegruppe med noen du synes er hyggelige på studiet ditt. Og det vil jo kanskje også være med på å ta bekjentskapet til et vennskap, kanskje. At man kommer litt tettere på. Naboer. Det var en sånn uoffisiell undersøkelse som viste at ca. 50% av de som bodde i SIO-studenttypler ikke kjente de i gangen sin. Så der er det et kjempepotensiale. Og der tror jeg det er mange som sitter og har lyst til å bli kjent, men ikke tør. Så vær så snill, ta initiativ. Studentforeninger har vi jo alle vært innom, 450. Det er også noen som har sånn velkommelstempel, som tar imot nye medlemmer hele semesteret, og har sånn ekstra sosiale og ja, ekstra aktiviteter i de gruppene der, så det finner man på SIO-foreninger. Frivillig arbeid, politisk gruppe. Og så er det sånn kjempepotensiale i gamle bekjente. Kanskje det er noen fra videregående du hadde kjempegod kontakt med, som ikke du snakker med lenger. Send en melding. Og så prøv å liksom kartlegge, er det noen potensielle du har, som du kunne tenke deg å ta kontakten med igjen? Ja. Eller familie, så klart. Og ta initiativ, inviter på kveldstur eller kaffe. Start en lesesirkel, matklubb. Og prøv å liksom utfordre deg til å si ja og stå i ubehag i stedet for å takke nei og bli i det trygge. Da vi på neste grep, eller på en måte tips vi har i dag, og det er å gi til andre. Her har vi også massevis av forskning å støtte oss på, som er ganske sånn gøy eksperimentet. När man ger folk pengar och ena gruppen får lov att bruka pengar på andra eller på aktivitetssamman med andra, eller ena får bruka pengar på det de har lyst till för sig själv. Så efterpå är de som har brukt pengar på andra gladare, mer förnöjd, har det bättre med sig själv. Så det att ge till andra ger faktiskt något till oss själva. Det har också varit ett spännande experiment där man bad folk om att skriva e-poster till någon man känner eller en föreläsare eller vän där man skulle beskriva vad man likte med den personen, vad man var tacknämlig för med den personen. Så fick de göra det över lite tid. Och då såg man väldigt tydlig effekt att de som gjorde det, de blev gladare, de blev mer omsorgsfulla, de blev också mer glada i sig själv. Och de var mer bevisst på vilka människor de faktiskt hade i livet sitt och följde sig på något mindre isolerat eller avskåret. Det att ge eller att visa generositet i liksom ting man säger till andra eller gör för andra, det är också en väldigt smittsam typ av artfärd. När man gör det så vill det smitta över på andra och man vill på något sätt få det tillbaka igen. Och alla får mer. Men här kan det också vara en del utfordringar vi stöter på när vi ger det här rådet. Ja, kan det bli utmattad hvis jag ger för mycket? Ja, och det är det många som att det blir liksom, att det blir draining då, att man upplever sig som att passa sig för mycket till andra, det tar fram mig själv. Då syns jag det är viktigt att förmedla att när vi säger ge till andra, det är inte en plikt, det är inte en moralsk ting vi säger till det att man ska göra, utan detta är en möjlighet då. Det är något man kan välja att göra som faktiskt är ett valg. Det betyder också att man måste huska att ge till sig själv då, eller visa samma medfödelse till sig själv som man gör till andra.
känna efter vad klarar jag och i till vilken sammanhang, till vem, på vilken måte, var går mina gränser. Ja, och det kan man kan ta vare på sina egna gränser, selv om man vill. Ja. Men jeg får ikke like mye tilbake som jeg gir, er det jo mange som sier. Ja. Jeg gir og gir, men jeg får ikke så mye tilbake. Ja, sånn ujevnhet i relasjoner. Det skriver mange, man kan ha en venn som man opplever at den bryr seg mindre, eller man tar mye mer initiativ. Eller en kjærlighetsrelasjon. Det kan være mange grunner til det. Men en ting vi kan undersøke her er om, er det sånn at du som opplever det sånn selv sliter med å si nei? At du kanskje gir ting eller stiller opp på ting som du egentlig ikke vil, eller har mulighet til, eller som må prioritere ned noe annet som er viktig. Kan det være sånn at du sliter med å uttrykke egne behov, eller å be om hjelp, eller ta imot hjelp tilbake, så blir det jo også veldig ujevnt. Så kan det selvfølgelig også være at du har å gjøre med en person som ikke passer så godt i ditt liv, eller at det faktisk, den ikke er like interessert som du er, og da blir det ujevnt. Og da kan man jo ta et valg rundt det. Vil jeg leve med det? Det kanskje er greit for meg. Kan jeg gi litt mer i denne relasjonen enn den andre? Eller nei. Jeg vil ikke bruke så mye tid på den relasjonen da. Da tar man tilbake makten over det da, og tar egne valg. Det kan jo føles veldig sårbart å gi. Det gjør det. Det er vondt å gi noe til noen som ikke tar det imot, eller som avviser det, eller som reagerer som om det er rart at man prøvde å gi det. Da synes jeg vi kan minne oss selv på at det handler ikke om at det jeg gav var feil. Det kan handle om at vi har vansker med å ta imot, som vi vet at mange har, som gjør at vi oppfører seg på en sånn måte, eller virker avvisende, det er på en måte forsvarsmekanismer da, hos dem, kan det være. Det kan også hjelpe oss å minne på at vi gir, fordi det er et valg vi tar, for vi ønsker å være den type menneske, da blir vi ikke like sårbare for deres reaksjon, at noen kanskje avviste eller virker drar. Og så, sist men ikke minst, må vi minne oss på at det å gjøre noe som får oss til å føle oss litt sårbare, det er gull for å åpne opp for dypere relasjoner. Det er bare når vi egentlig gjør noe litt sårbart, som vi kommer til neste nivå i et vennskap. Eller at man får litt mer tillit til hverandre, når man tar en risiko da. Knytte på den. Hvis du opplever at du har utfordringer med å ta imot, husk da at når du lar noen hjelpe deg, så gir du dem noe fint, ikke sant? Du gir dem mulighet til å være viktig for deg. Eller til å få den positive effekten vi vet at man får av å gi. Her har vi også litt konkret inspirasjon, bare for å ta det ned i handling. Smil, hyggelig kommentar. Fortell en venn eller noen du kjenner hva du setter pris på vid den. Send en melding eller si det muntlig. Du kan gi tid, lytte, når noen har noe å fortelle. Du kan hjelpe noen med praktiske oppgaver. Du kan engasjere deg i frivilligheten. Lese korrektur for noen. Gi blod, kan man gjøre. Måke snø for en nabo. Og som et litt morsomt eksempel, vi fant en sånn app som blinde kan bruke. Jeg vet ikke om dere har hørt om den. Blinda kan bruka den appen och så kan andra seende frivilligt melda sig på appen. Så kan blinda på det ringa upp vid behov och så svarar någon av de som är med i appen och kan se på deras kamera och fortälla dem vad de ser när de tränger en seendes hjälp. En liten ting man kan göra i vardagen, tar ett minut så kanske man känner sig mer connected med världen. Vill jag tro. Ja. Det er ikke så revolusjonerende det vi har fortalt i dag, men vi vet jo veldig mye som er bra og sunt og fint for oss, og så gjør vi det ikke allikevel. Så vi vet at endring er krevende, vi er vanedyr, vi liker det trygge, det som er forutsigbart, det vi kjenner. Så vi vil anbefale dere å skrive det gjerne ned. Er det noe av det dere har hørt i dag som har inspirert dere til noe dere har lyst til å gjøre, skriv det gjerne ned. Lag en plan. Viljestyrke er ikke nok. Gjør dere gå og si det til noen etter forelesningen nå, så øker man sjansen for å få gjennomføre det. Ja. Si det høyt, ja, og følg det over tid. Og hvis du har en liten relapse, hvis ikke du har fått gjort noe, prøv igjen. Vær tålmodig. Ja, så det var det vi hadde. Det vi hadde i dag. Tusen takk for at dere hørte på.
alle sammen tar med dere det hjem og sprer det gode budskap til alle andre studenter. Og så er det jo også et tilbud til de som faktisk trenger å snakke med en psykolog, som også er veldig fint. Og så fikk jeg også lyst til å dele en liten ting til om denne sønnen min på 24 som er student. Han sa til meg her om dagen at han hadde vært på trening tidlig på morgenen. Og så når han var ferdig på trening og var på vei ut døra, så var det en fremmed annen student som hadde prikket han på skuldra og sagt, og nå må jeg bare si det på samme måte som han sa, du ser bra ut, bro. Og så var jeg liksom, hva sa han det? En fremmed. Og så ble jeg litt arrestert på det da, sønnen min, så sa han det etter, ja vet du hva? Det var så bra, fordi at jeg fikk en så bra dag den dagen, og han sa det til meg. Selv om han ikke kjente meg, jeg hadde ikke trengt å si det. Men det er litt av det dere snakker om i dag, ikke sant? Og så er det noe med alle disse tilbudene som det snakkes om, at det er veldig mange foreninger, at det er veldig mye å gjøre som student. Men så er ikke det alltid like lett å få til. Og da skal vi nå få lov til å høre om noe som heter prosjekt Studievenner. Og det er det altså Ellen Nygaard, universitetslektor på Handelshøyskolen Oslo MET og koordinator for studievennordningen. Så er det også Tilde Folke Pettersson og Sander Holte som er studenter på Handelshøyskolen Oslo MET. Og de er studievenner for førsteårsstudenter høsten 2022. Så vær så god. Veldig hyggelig å få lov til å fortelle om denne ordningen her som vi brenner for. Jeg heter Ellen, jeg er koordinator for studievennordningen andre sesong. Vi startet opp i fjor høst, og så må dere presentere dere, og vi skal fortelle litt alle sammen. Jeg starter litt, og så får dere ordet, men fortell navnet dere og hvilket studie dere går på, og så er dere altså ansatt denne høsten som studievenner. Tilde. Ja, mitt navn er Tilde. Jeg går tredje året på økonomi og administrasjon, og er studievenn for førsteårsstudentene på økonomi og administrasjon også. Jeg heter Sander, og jeg går andre året på økonomi og administrasjon, og er også studievenn for førsteårsstudentene på økonomi. Og Handelshøyskolen ved Oslo MET, der er det hvert eneste år ca. 650 nye studenter. Totalt på Handelshøyskolen så er det godt over 1000, sånn 200, men ikke sant? Omtrent halvparten er nye hvert eneste år. Så studievennordningen den omfatter da begge våre bachelorprogram. ØKAD og noe som heter bachelor i administrasjon og ledelse i offentlig virksomhet, og så er det siviløkonom, førsteårsstudentene på siviløkonom, og så er det enda tre årsstudier, så til sammen 650 studenter. Og det som er greia hos oss er at alle nye studenter får tilbud om sin studievenn. Og dette her presenteres ganske så grundig oppstartsuka. For i tillegg til fadderuka, så har vi et lærerplanlagt program som går også denne her oppstartsuka. Og hvor jeg jo, vet du, har jo knyttet kontakt med SIO Helse. Veldig hyggelig å få lov til å hjelpe til å tilrettelegge litt. Og veldig glad for at vi kunne ha denne markeringen på Oslo Met Campusen. Når du kommer til Handelshøyskolen Oslo Met som student, så får du et tilbud om din egen studievenn. Og nå er vi jo i 2022. Vi startet opp ordningen vår i fjor, 2021, og vi lot oss inspirere av den største utdanningen her i Oslo MET, som er sykepleierne. Og de kalte ordningen sin for studentmentor. Og de startet denne her litt krevende koronahøsten etter 2020. Og som et tiltak for å gjøre noe med trivselen og tilhørigheten
til studiestedet, selv om det var fryktelig rart og vanskelig. Mye av undervisningen, eller alle undervisningen, var så digital, og liksom, hvordan få til et samhold, hvordan skape trivsel da? Og det sykepleierne gjorde, altså ledelsen der og koordinatorforordningen der, det har vi latt oss inspirere av også, og så har vi gjort våre justeringer. Og da kan jo jeg bare trykke... Vi har lagt litt gimmicker. Wow! Så dette her som vi også kaller studieveien, det er et tiltak i en pakke som er besluttet strategisk her i Oslo Met, som heter den gode studentopplevelsen. Så det er midler, ressurser, avsatt her sentralt på Oslo Met, som skal tilfalle studentene. Og de tiltakene, de går på trivsel, de går på læringsutbytte, og det går på liksom sånne faglige prestasjoner. Og dette her studievennordningen, det er jo et tiltak knyttet direkte til trivsel, men jeg vil jo påstå at det gir jo innvirkninger både på å tilegne seg læringsutbyttene og få til de gode faglige prestasjonene. Altså ting henger jo ihop her. Jo, så er det sånn at vi kaller det studievenn, ikke studentvenn. Og vi kaller det ikke studentmentor, fordi at det merket vi i fjor høst at det var litt for likt et annet begrep som er veldig sentralt hos oss, som kalles studentassistent. Alle studenter, veldig mange av oss, mange av våre studenter får et tilbud om sin egen studentassistent, altså en slags hjelpelærer. Mens vår ordning, det går på andre ting i studielivet. Det går på dette her, å få litt drahjelp i å få sitt eget nettverk. Skape sitt eget nettverk. Være, og nå skal dere straks få ordet, at studievennene er en hjelper i å få førsteårsstudenten, altså den nye studenten, i å, ja, hva kan jeg gjøre for å få denne tilhørigheten da, på mitt studium, til mine medstudenter. Og for det, når et nettverk er etablert, så er det, og det sa jo Døk så klokt også, det var nesten, det var en voldsomt fin nesten opptak til det vi skulle si, altså både det her å knyte bånd og det å gi, og tørre å gi og tørre å ta imot, fordi det er noe med det å åpne seg litt, så kan både tilhørigheten og trivsel lettere komme. Så det var egentlig litt sånn kort om hvorfor vi i det hele tatt kan ha denne ordningen. Jo, for det er rett og slett at ved Oslo Met så er det en satsning på også trivselsfremmende tiltak. For disse her 650 førsteårsstudentene, så har vi altså tilsatt 13 studievenner. De er alle erfarne studenter. De har søkt på stilling som studievenn. Og studievennstillingen var et semester hele høsten. Så 13 studenter som enten kan takke ja til å følge opp 30 førsteårsstudenter, eller 60. Og dette her får man betalt for. Men ikke bare sånn, jo, dere får betalt, sett i gang og jobb. Nei, dere får først grunnig opplæring. Så kall det før dere slippes løs på førsteårsstudentene, så har de gjennomgått to litt sånne grunnig, rolige, gode opplæringsseminarer. Og så har vi jo egentlig blitt litt god på Zoom da, men seminar, nå er jo koronastyret altså heldigvis over, så det her seminar 2, det hadde vi fysisk, slik at studievennene også lettere får et nettverk seg imellom.
Så, ikke sant? Det er noe med det å treffes fysisk. Og så er det, så etter denne opplæringen, så har man, tar man kontakt med sine førsteårsstudenter, og det skal dere straks få høre om nå. Og så er det sånn at jeg fører da opp de 13 studievennene i månedlige statusmøter. Og hvor man holdt på seg, kan lufte seg litt, kanskje ta en debrief, hvordan har noe dette vært, og så kan man også utveksle erfaringer. Vær så god. Sander, er det du som skal starte? Når førsteårsstudentene begynte i høst, så ble de presentert med blant annet dette spørsmålet her. Og det finnes jo ikke noe fasitsvar på hvorfor den enkelte skal takke ja til studievennordningen. Det er individuelt. Men det er jo, alle kommer fra veldig forskjellige stadier i livet. Noen kommer rett fra videregående, og noen har kanskje studert før, kanskje studert på Oslo Met før. Så det er forskjellig grad av behov for en sånn ordning. Men uansett hvor man kommer fra og hva man har gjort tidligere, så vil det være spørsmål til det å starte på et nytt studie, på et nytt sted. Så de aller fleste vil ha en form for behov for en kontakt da, for å slippe at, sånn, at det skal gå gjennom administrasjonen hvis man lurer på noe, så er det mye enklere å bare ta kontakt med en litt mer erfaren student som har gått gjennom det samme ett eller to år tidligere. Så ja, det finnes jo egentlig ikke noe fasitsvar til hvorfor de burde takke ja, men heldigvis så er det ganske mange som ønsker å takke ja til tilbudet, og da får da kontakt med en av oss, og opprettholder da kontakten gjennom høsten. Og vi hadde jo også, jeg hadde jo også en egen studievenn i fjor, når jeg begynte her. Og det opplevde jeg som et veldig, veldig bra tilbud. Jeg hadde jevnlig kontakt med min studievenn helt fra august til desember. Og jeg synes det var et såpass bra tilbud at jeg valgte jo å søke på stillingen selv når det ble mulig. Det fungerer jo enkelt forklart at man blir som en slags støttespiller sosialt. Det er jo mange som sliter med å stifte bekjentskaper i en ny periode av livet. Og da vil da meg og Tilde og de andre studiene sørge for at det blir en ja, sosial arena. Og så er det jo også, hvis de har noen praktiske ting de lurer på rundt studiet, rundt eksamen. Nå i år er det jo veldig mange som begynner å studere som ikke har hatt eksamen siden ungdomsskolen. Og det vil jo gjøre at det naturligvis vil dukke opp spørsmål rundt gjennomføring av eksamen. Og da er det mye enklere for de nye studentene å snakke med oss enn å sende mail og vente to uker på et svar, og så sende en ny mail og vente to nye uker, så er man plutselig i november allerede. Vi kan også hjelpe litt faglig, men det er nok så begrenset hvor mye vi kan hjelpe der. Da er det bedre om vi ber de ta kontakt med studentassistentene, som da er mer faglig de kan hjelpe med. Men sånn rent praktisk så er det jo faglige spørsmål, for eksempel, som vi kan hjelpe med. Ja, blant annet også da i hvordan det er lurt å angripe fagene. Vi har jo hatt de samme fagene etter tidligere, så vi kan hjelpe da med studieteknikk og hvordan man skal forstå enkelte arbeidskrav eller sånne ting. Så for mange så vil jo da egentlig studievennen fungere som en slags venn. Spesielt for de da som ikke har så mange venner på andre arenaer, så vil jo da vi fungere som en venn for de. Og jeg husker selv, jeg synes det var en utfordring å på en måte skulle ta kontakt og snakke med min studievenn i fjor. Så veldig mange av årets studenter vil også føle på det, at for de sin del så er jeg en fremmed. Så det handler om å bygge et tillitsforhold der også. Og så er vi jo åpne på at det er helt uforpliktende tilbud. Det er ingenting vi tvinger de nye studentene med på. Men hvis de ønsker å ha kontakt og ønsker å prate, så er vi der for dem.
Så vi synes jo egentlig det er en ganske unik mulighet for å stifte nye bekjentskaper og for å, ja, for å få en god studiestart, rett og slett. Så vi anbefalte jo alle å gripe den muligheten som de fikk. Ja, jeg skal fortelle litt om hvordan det er vi holder kontakt med våre utdelte studenter. Jeg startet i hvert fall først med å sende en mail i september, hvor jeg ga litt informasjon om hvem jeg var, om hva studievennordningen handler om, og at jeg kom til å ta kontakt cirka en gang i måneden, eller mer ved behov. Og så sa jeg også at jeg kom til å sende en mail, nei, en SMS om cirka en ukes tid. Fikk ikke så mange svar på den mailen, men det forventet jeg ikke heller. Så sendte jeg en melding, en SMS til alle sammen, alle 60 studentene som jeg har, hvor jeg spurte om de hadde lest mailen, og så spurte jeg også om de ville ha kontakt på melding eller via telefonsamtale. For det er jo ikke alle som ønsker å snakke med en fremmed person i telefon heller. Så da var det cirka, jeg fikk ca. 30 svar på SMS-en jeg sendte. Cirka halvparten ville ha kontakt på SMS, og cirka halvparten på telefonsamtale. Så for de som ønsket å snakke i telefonsamtale, så satte vi bare opp et tidspunkt som passet for begge. Og så ja, snakket vi i telefon. Noen ville snakke lenge, et halvtime, andre ville snakke 5 minutter. Det var veldig individuelt hva folk tenkte. Og, ja, ja. Og så er det jo også mulighet for å møte studentene en til en, eller i små grupper, sånn at de får et mer personlig møte. Men det er selvfølgelig helt opp til hver enkelt student og hver enkelt studievenn hva man er komfortabel med. Jeg har personlig enda ikke gjort det, men det kan jo skje. Og samtidig så har jeg fått noen forespørsler fra de studentene jeg har ansvar for om det er mulig å sette opp et møte hvor de kan bli bedre kjent med hverandre, fordi de skal jo ikke bli kjempegodt kjent med meg, de skal bli kjent med hverandre på studiet. Så da har jeg tenkt å planlegge et møte hvor vi kan ha en quiz, eller se på film, eller gjøre noe sosialt hvor de kan bli kjent med hverandre på trinnet, hvis ikke de er så flinke til å ta kontakt med andre og få litt hjelp i å møte andre på samme trinnet. Og da kan man jo også gå sammen flere studievenner og samle en enda større gjeng for at de skal bli kjent med enda flere. Og så har vi jo blitt presentert et sånn digitalt bli-kjent-spill som også er mulig å gjennomføre på for eksempel på Zoom, eller på Teams, eller på FaceTime, eller hva som måtte passe, som kan være en sånn start for de som ønsker å bli bedre kjent med hverandre, og ja, kan være en sånn icebreaker til å få nye vennskap. Jeg har enda ikke tatt i bruk det, men det skal jeg absolutt gjøre. Jeg vet ikke om du har... Jeg har også tenkt det. Ja, du har ikke gjort det. Nei, det er mange måneder igjen av semester. Ja, så... ja, det var vel egentlig litt om det. Ja. Jeg har så lyst til å skjute inn en ting, fordi jeg nevnte at nå er det andre sesong vi har denne ordningen her. Og det vi lærte primært etter første sesong er at ungdommen i dag sier jo at ikke sant, man snakker sammen på melding også. Så man må ikke på død og liv ringe av det, for det var faktisk det lærte vi, det var nesten litt voldsomt det. Og altså mine, eller altså fjorårets studievenner gjorde jo det, men det ble kanskje for den som ble oppringt, det ble litt voldsomt. Så det, nå er det opp til studievennen selv, eller altså vi nå har vi kjørt av gårde med først en mail, så en SMS, og så er det jo studentene enten så ønsker de å snakke på melding, eller snakke på telefon. Så det var en stor lærdom. Og det å snakke kan gjøres på forskjellige måter. Da er det bare å fyre løs, altså. Fordi jeg var ikke helt bombesikker på om
Altså, jeg håper, det er veldig koselig å se studenter i salen. Så, og Oslo Met studenter alle sammen, ikke sant? Nei, men en del. Og kanskje også studenter fra Universitetet i Oslo og så videre. Men nå finnes det konseptet her som vi da kaller studievenn. På sykepleie her i Oslo Met så kaller de det studentmentor. Vi har konsepter som er rimelig greit prøvd ut. Så vi mer enn gjerne kan gi en briefing på til kollega-lærere. Og hvis du som student kjenner på at nedda dette her, skulle ønske at jeg kunne hatt noe sånt på mitt studie også, så er ikke dette hokus pokus å få til. Så bare så det er sagt, jeg deler veldig gjerne konseptet med andre på lærersiden, og våre studiementorer er helt sikre på også vil dele erfaringer til eventuelt andre studenter som ønsker å gjøre en sånn innsats for andre. Ja, var det noe annet vi skulle ha sagt før vi eventuelt får noen spørsmål som vi kan svare på? Tror det var ganske godt dekket. Ja, vi har brukt ett minutt over tiden, sier jeg, men det håper jeg vi innblir til. Så er det spørsmål og kommentarer? Var det forståelig? Men da sier vi tusen takk. Da vet jeg at du må skrive på forelesning. Det er ikke bare uhøflig av det. Ha det. Tusen takk. Ha. Tusen takk til dere. God forelesning. Dette er jo kjempebra. Det er, så dette er en slags gro inn i det sosiale i det å være student. Det er ikke like enkelt for alle å komme seg og koble seg på dette. Og det at dere ikke gir dere med første runde, men snart til takk flere ganger, det tror jeg er en god ting. Ja, som jeg har sagt flere ganger nå, så finnes det jo masse tilbud. Og hva var det? Det var 450 studentforeninger bare i Oslo. Det er jo kjempemasse. Norges studentidrettsforbund er en av disse 450. Og vi i Rådet for psykisk helse har hatt et godt samarbeid med disse i over lang tid. De har faktisk 41 000 aktive studenter. Nå skal Atle Rolstadås, som er organisasjonsansvarlig i Norges studentidrettsforbund, få lov til å fortelle litt om studentidretten. Så vær så god til deg, Atle. Takk. Takk for det. Jeg får bare start med det tipset til sønnen din, for det som sier, dere ser bra ut i dag. Vi har hørt mye gode ting i dag med studievenn, helt klart av SIO. Vi er jo en aktør som jobber med studenter. Norges studentidrettsforbund er jo det nasjonale leddet. Vi har 72 forskjellige lokale frivillige klubber rundt omkring på studiestedene, som egentlig gjør jobben. Så vi er med og bistår og samarbeider med dem. Og da er vi så heldig at vi har med oss Elise her i dag, som er fra Oslo Studentenes Idrettsklubb, som skal gi et litt innblikk da, i hva det egentlig som skjer i studentidrettslag, hvordan skjer her hverdagen ut. For da det viktigste vi gjør, det er jo egentlig å skape en best mulig studietid for dem som studerer. Og det er enkelt fortalt hva vi egentlig gjør. Vi skal skape noe som gjør at vi har det bra, vi trives, vi finner en plass vi hører hjem, og ikke minst at vi har en plass hvor vi kan knyte nye bånd. Og vi spøker litt på at du har en vennegaranti i studenterheten. Først kommer du inn, så kommer du aldri ut, og du har med gjengen resten av livet. Og det må vi også stå og jobbe for hver dag, og det er det egentlig vi streber etter. Så vi har 93 ulike aktiviteter som vi tilbyr i dag, året rundt, og de bare blir flere og flere. For det er sånn at man kan starte opp nye ting hvis man ikke finner en ting som man vil være med på i dag. Så derfor er jeg glad for at du kan være med, Lise. I stedet for at jeg står og prater om hva vi gjør og hvordan vi jobber, så er det mye bedre å få det innblikket du har. Så vi har jo preppet litt, altså vi har jo noen spørsmål, så kan det godt være at det er noe som gir uttyp, så hvis det er noe jeg vet, så sier jeg fra. Jeg kan jo starte med deg, Lise, du har 7 år, du kommer fra Myre i Vesterålen, du flyttet til Oslo som ny student, du begynte i studentretten og fant en plass i Oslo Studentenes Idrettsklubb. Ja.
Kan du bare fortelle litt om din reise inn i studentidretten og ja, hva du gjør der? Ja, jeg startet som student høsten 2020. Ikke det beste tidspunktet å være ny student på. Det var liksom rett i hjemmeskole i et helt år, og jeg følte vel egentlig på at er det mulig å få venner på studiet, så andre som studerer, for jeg visste ikke hvem jeg gikk i klasse med, visste ingenting om klassemiljøet rundt meg. Og så bytte jeg studiet, begynte på JUS, og da kom jeg inn i Oslo Studentenes Idrettsklubb og volleyballgruppa med en gang. Og da følte jeg på at, ok, uansett om jeg, altså jeg slet med å finne min plass på studiet, det er sånn, hvem, i en klasse på 200, hvem her er det jeg kan matche med, hvem er det jeg kan samarbeide godt med, hvem er det som har noen like interesser som meg, like måter å studere på, og så videre. Men da visste jeg at, i hvert fall 3 dager i uka, så skal jeg på trening, og jeg skal møte de samme 14-15 spillere som jeg ser, ja, over flere timer, og så man, selv om man ikke får tid til å snakke om alt mulig i livet under en volleyballtrening, så er de der, og jeg vet at det er en trygghet. Og det som jeg synes er så fint med studentidretten kontra andre idrettsklubber, er at det sosiale er nesten viktigere enn idretten. Det er liksom, det er ikke idrettsprestasjonen først, det er det sosiale, det er det at man, alle har den fellesen med at vi er studenter, vi er i samme livssituasjon. Det er skole, det er stress, og selv om, jeg tror ikke det er noen andre som studerer det samme som meg, på mitt lag i hvert fall, så er det, vi vet hvordan hverdagen til hverandre ser ut, for de er like. Og det var utrolig viktig for meg å ha den tryggheten i studentidretten, og så kom vennene på studiet etter hvert, men fortsatt så er det sånn, mine nærmeste venner er gjennom studentidretten, og jeg har ikke vært medlem i klubben i et helt år engang, og det er liksom, jeg tror jeg kan si at mine 10 nærmeste i livet akkurat nå er gjennom OSI. Og det er liksom, det er helt vilt å tenke på at jeg personen kjente jeg ikke for et år en gang. Nei, du fikk jo som du sa en litt sånn brutal start der midt i koronaviten, og at man da kanskje jo der opp, eller fikk nye venner først, før studiet. For man gjør litt sånn nysgjerrig, du har nevnt det med hindringer og terskler for å ta kontakt og melde seg inn. Så jeg har alltid lyst til å nysgjerrig på hvem vi møter her, er det her en plass for meg, og det kan kanskje også være en liten hindring i forhold til å faktisk møte opp på den første treningen. Ja. Kan du snakke litt sånn, hvem er den gjengen som er med i studentidrettslag, hvem er det man møter der, hva som er på en måte spesielt? Du var litt inne med det med sosiale, men skal du prøve å beskreve gjengen som er med? Det er liksom, altså, min erfaring er fra OSI Volleyball, og vi har 200 medlemmer, og vi har 14 lag fra Eliteserien til 5. divisjon, i tillegg til et nybegynnertilbud som ikke spiller kamper, men møtes en gang i uka og spiller volleyball bare for å ha det gøy. Så vår filosofi er jo at vi har en plass til alle, uansett hvor god det er å spille volleyball, og om du har lyst til å bli kjempegod, så det er en plass til deg. Om du bare har lyst til å være med på 1 eller 2 treninger i uka og spille kamp en gang i måneden, så det er en plass til deg. Men felles er jo at alle synes volleyball er gøy å holde på med, og alle er sånn, ja, det er liksom kult å bli bedre, og kult å liksom ha det samholdet som det er å være med på et lag. For det er noe med at når du er, og det gjelder jo både lagidrett, men også individuell idrett, hvis du er med i treningsgrupper, så blir man jo utrolig tett. Fordi at du ser de her folkene så masse, og du opplever liksom å gå gjennom noe hardt, du jobber med å bli bedre, en bedre versjon av deg selv på trening, hver gang du er på trening. Og det er liksom, det samholdet er mye sterkere enn alt annet. Og når du da i tillegg har studentidretten hvor det er, ja, hvis vi har lørdagskamp, så er det kamp på dagen, og så er det fest på kvelden, som oftest. Og hvis vi har søndagskamper, så drar vi ut og spiser frokost sammen før kampstart, eller møtes og spiser før kampstart, og så er det kamp. Hvis vi har tidlig trening, så er det kveldsmat sammen en gang i måneden på en måte. Så det er liksom, det er hele tiden bygd opp rundt det sosiale. Og det er ikke et sånt, det er ikke sånn at du må være kjempegod i idretten for å kunne være med. Vi har jo i OSI, så er det jo mer, de fleste klubbene har lag som faktisk konkurrerer, men det finnes jo linjeforeninger, og det finnes ganske mange tilbud hvor det å konkurrere ikke må være en del av det, men hvor det handler om at du vil, synes at idretten virker spennende, vil være med, prøve noe nytt kanskje, og da er det en plass for deg. Og som du sier, selv om det ikke, kanskje du ikke finner et tilbud i akkurat den idretten som du vil prøve i, så kan du skape det tilbudet selv. Og det synes jeg er utrolig kult egentlig, å kunne si at jeg er med i
et sånt fellesskap hvor man kan være innovative og ja, skape et samhold rundt studenter. Og det der er jo en sånn, vi har noen siste årene økt med rundt 12 ulike aktiviteter bare gjennom korona, men tydelig ting som har kommet opp. Friluftsliv er jo noe som vi har på en måte inn i vår organisasjon i tillegg. Og det har jo tatt virkelig av. Friluftsgruppa UASIO har jo blitt virkelig stor. Og du sitter også som styremedlem. For det som er litt spesielt på studenteretten, at det er jo av med og for studenter. Det er jo studenter som styrer alt. Det er liksom første gangen du flipper alt, og det er ingen som står og tilrettelegger den i treningssiden, og det er ingen som organiserer dem, de oppsetter dem på bakrommet, eller de som lager materiallager. De som er materialforvaltere. Så hvordan er det å være styremedlem og skulle liksom drive det, og så være aktiv? Kunne du ha sagt litt om det? Ja, det er spesielt, først og fremst. Altså, jeg kommer fra en klubb hjemme hvor det alltid har vært, du har kommet til dekket bord, du har basically hatt foreldre som har stått og matet oss mellom kamper på en måte, det har vært veldig sånn, møte opp der, så tar vi flyet dit, og så liksom, det alt er liksom, absolutt alt har vært planlagt ned til minste detalj. Men det å komme inn som styremedlem i OSI Volleyball da, har vært veldig sånn, ok, det er faktisk ganske masse her som ikke skjer av seg selv, men som vi må gjøre. Og det har vært utrolig lærerikt å forstå hvordan idrett fungerer på et administrativt nivå. Og det at, jeg synes det som er ja, bra med at det er av studenter, er jo at det hadde ikke vært det samme hvis det hadde suttet foreldregenerasjonen vår, så hadde suttet og bestemt hva vi skal bruke tid på. Fordi vi hadde styremøte nå på torsdag, jeg tror vi brukte over halvparten av å snakke om hvordan sosiale arrangement vi skal ha resten av semesteret på en måte. Og da er det klubbfest, og det er julebord, og det er volleyballturnering med alle medlemmene, og det er liksom, ja, vi brukte mye mer tid på det enn å snakke om sånn, elitelaget våre sliter litt sportslig nå, hva kan vi gjøre for å liksom hjelpe de, eller sånn, de kjedelige siden ved idrett da, som er det rent administrative, fordi det har vi, altså vi må gjøre det selv, ja, men det trenger vi ikke å snakke om og bruke tid på, for det er liksom sånn, det er ikke det som er gøy med det, det gøye er jo å planlegge, hvordan vi skal bli kjent med alle. Og det jeg merket når jeg begynte i OSI i november, ble styremedlem i januar, så det gikk veldig fort, det var liksom rett inn. Og så bare, du ser at, ok, fordi du starter med ditt eget lag, og så ser du at hey, det er flere, og det er liksom, du ser folk i hallen flere dager, og når du da møtes på utenfor volleyballbanen, på skolen eller på gata, så er det sånn, oi, men du spiller i volleyball samtidig som jeg, men i salen ved siden av på en måte, så har man det felles. Så jeg opplevde at plutselig så gikk jeg fra å ha liksom, mitt lag, mitt indre kjerne i klubben, til liksom, de lagene jeg trente samtidig som, til jeg ble trener for et lag, og da var det enda flere, til jeg ble min styre, og så nettverket ble bare større og større, og nå tror jeg kan navnet på nesten alle som med i klubben på en måte, fordi at du bare, du skjønner sånne koblinger etter hvert da. Og det, ja, for meg som sagt, som ikke, jeg er ikke verdens mest ekstroverte person i forhold til studiet, i forhold til det å sette seg ned og tørre å liksom være sånn, hei ja, vil du jobbe sammen med denne oppgaven, så er det det at du har den, du vet at det her er folk som du har felles interesser med, i utgangspunktet, er liksom, det gjør det mye enklere å ha en sånn, et felles grunnlag for å bli bedre kjent. Litt sånn, svarer jeg på. Men det er jo det fellesskapet her som på en måte er en sånn gullgruve som vi er stolt av selv, at man på en måte tilrettelegger for det er på en måte P1. Og det er liksom artig med idrett opp igjennom, det er liksom barn- og ungdomstida, da er det sosiale viktig, og så kommer det et eller annet sånn videregående alder hvor ting endrer seg. Og så begynner man jo større til retten og bedrifter retten etter hvert da. For det sosiale og det å være vennegjenga. Og da er det jo liksom, liksom begynner å avslutte litt i forhold til det her med høy terskel, eller det er jo mange som snakker om at det å møte opp som vi har vært inne om. Men hvis man jo vil vite litt mer, ta kontakt, synes det her er litt nysgjerrig, litt interessert i det, hva kan man gjøre nå, hvis noen sitter her og vil være med? Da vil jeg starte med å kanskje gå inn på sio.no og se på alle de foreningene som ligger der, for å få et overblikk over hvilken type idrettstilbud er det vi har i Oslo. Så kan man også gå inn på osi.no og se hvis man vil være med i OSI, som jo er en klubb for alle studenter i Oslo. I tillegg så har man jo idrettstilbud til de forskjellige universitetene, eller som Oslo Met Lacrosse for eksempel, eller BI har et eget volleyballlag, altså sånn, du finner
ganske masse hvis du bare leter, om det er på nettet eller om det er på sosiale medier, Facebook, Instagram, du finner oss egentlig overalt. Det krever foreningsdagene, vi står på stands, vi prøver å rekruttere nye medlemmer, og vi har en plass til alle. Det er liksom ikke sånn at, sorry, du får ikke plass hos oss, hvis vi ikke har plass, så utvider vi, sånn at vi får med alle som vil være med. Nå har vi kjent ansikt og et navn på deg, som vi kan også ta kontakt med. Ute på stand ut her, så har vi også QR-kode med alle tilbudene i Oslo, hvis man vil se hva som er her. Og som sier det på hver campus, pluss at man har noen som dere som er på tvers. Og er det fullt, eller hva du sier, hvis det er noen plasser å utvide meg, andre plasser, så blir man da satt i kontakt med noen andre som har det samme tilbudet. Så det er jo på en måte fellesskapet. Ja. Takk for at du kunne komme og være med oss inn vår, Lisa. Vi har vært så heldige å få det flotte siste halvtimen her nå, og da du kan liksom ikke stå og snakke så mye om aktivitet uten å være litt aktiv også. Vi har sammen med rådet et kjempegøy samarbeid knyttet av det her med hverdagsglede-konseptet som har vært innom, de fem grepene. Innenfor et konsept som heter ActiCampus, som vi egentlig startet opp under koronaen vi også. Det ble satt i gang egentlig som et tiltak for å booste opp lavterskeltilbud, få boostet opp det her med å bli bedre kjent med hverandre på studiestedene, og ikke minst det her med å skape mer aktivitet i hverdagen. Og det trenger ikke nødvendigvis være at du skal være med på en volleyballgruppe hele tiden, men det kan være ting du kan gjøre gjennom hele hverdagen mens du er med på campus. Og der jobber vi jo for å få til best mulig samarbeid mellom det gyllene triangel som vi snakker om, det med studentidretten, studiestedet og med samskipnaden. Så jeg er glad for at vi har kommet enda bedre i kontakt med SIO-en, at vi kan samarbeide på det.